12, og nå skal dette webinaret starte. Først så vil jeg bare orientere om at opptaket blir tatt og lagt på Norconsult sine hjemmesider ganske kort tid etter webinaret gjennomført. Da dere klar over det. Og vi ønsker varmt velkommen fra Norconsult sin side til årets bærekraftsuke 2024. Dette her er faktisk første lille mini-webinaret ut på en mandag formiddag. Vi hadde et morgenarrangement i dag tidlig. Norconsult har i flere år gjennomført bærekraftsuken med tanke om å løfte frem gode eksempler og dele erfaringer i praksis. I år så har vi 50 små webinarer av ca. 30 minutter, så hvis dere ikke har fått full oversikt, så ta gjerne og titt på resten av det som kommer senere i uka. Vi bruker å presentere fra et vidt spekter av Norconsult sitt fagområder, og gjerne også med samarbeidspartner, sånn som vi er så heldige å ha i dag. Vi tror i Norconsult at kunnskap vokser når det deles, og at vi bruker dette som en måte å dele kunnskap på både internt og eksternt. Så med det så har jeg egentlig lyst til å gi ordet videre til Mari Blokhus Nordtun og Chris McComry, som skal få lov til å dele med oss i dag hvordan vi kan bygge mer klimavennlig. Vi går igjennom presentasjonen til Mari og Chris, og så tar vi spørsmål til slutt. Så med det, Chris, har du satt på opptak? Ja, jeg har satt på opptak. Veldig bra. Da tror jeg vi bare går i gang. Så vær så god. Ja. Takk skal du ha. Så i dag så er jeg veldig heldig å ha Mari, Mari med meg fra Norwegian Wood Crystal, som er en del av det prosjektet her. Men først skal jeg si litt om markedsområdet og viktige bærekraftstemaer i presentasjonen som vi skal dekke sånn, på sånn, sånn overordnet nivå. Så det bygger eiendom, det dekker vi, samfunn og byutvikling, absolutt. Redusere klimagassutslipp, klimarisiko, klimatilpasning og sirkulær økonomi, begrense forurensing, alt de temene dekkes i prosjektet på ulike grad. Og så de andre temene som vi er inne på, bærekraftstrategi og sertifisering, samarbeid, fagfaglighet og bærekraftig anskaffelse. Da går jeg videre, og Mari, du får æren av å introdusere det prosjektet for oss først. Ja. Tusen takk for muligheten til å være med på Bærekraftsuken. Jeg skal innlede litt om bakgrunnen for dette prosjektet, som heter Klimavennlig bygg i Innlandet. Det var et offentlig anbud fra Innlandet fylkeskommune i 2022. Og målet til fylkeskommunen er å få opp farta i dette med klimavennlig bygging, øke omstillingstakten. Så da var vi tre aktører som gikk sammen. Norwegian Wood Cluster, som jeg jobber for, det er en næringsklynge rundt trebyggeri. Altså, vi består av den store treindustrien pluss tilhørende aktører da, i byggenæringen. Og så slo vi oss sammen med Civitas og Norconsult og la inn et tilbud og vant anbudet på et prosjekt som nå går over 3 år og finansieres av fylkeskommunen og Innovasjon Norge. Og så har vi med statsforvalteren også i styringsgruppa. Da kan du få lov å gå til neste side, Chris. Takk. Ja, hva er klimavennlig bygg? Det er ingen fasit på det. Så vi har på en måte ikke noen sånne fasitmål å jobbe etter, men vi har definert det sånn at klimavennlig bygg er bygg som har lavere klimafotavtrykk enn det som er på en måte gjeldende praksis. Og så vil det jo være sånn at etter hvert som vi får mer kunnskap, og etter hvert som det blir utviklet nye materialer og ny teknologi, så vil den grensa flytte seg. Så det vi jobber med er på en måte å pushe grensen hele veien, og bygge litt og litt mer klimavennlig. Det er mange ting som spiller inn på dette fotavtrykket. Det er energi, og det er areal, og det er transport, og så er det materialer. Og så har vi i det prosjektet her avgrenset oss til materialbruk og byggeformer på en måte, og alt tilknyttet det. Ja, du kan få lov å bli en del. Takk. I 2023 så brukte vi en del tid på å kartlegge byggeaktiviteten i Innlandet. Vi har gått gjennom noen store byggdatabaser og funnet ut hvem som bygger, og hva som bygges og hvor det bygges. Og så har vi gjort en rekke intervjuer med aktører i,
i hele verdikjeden. De som du ser på høyre side her, altså både utbyggere, privat og offentlig, for de har litt ulik vinkling noen ganger. Entreprenører, arkitekter, rådgivere, byggevareleverandører, ferdighusprodusenter. Og som et resultat av dette så har vi satt opp en del tiltakspunkter for prosjektet. Ja, da kan du klikke. Nå sitter vi liksom med en klikker og en prater her. Vi skal generelt øke kompetansen om klimavennlige byggeløsninger i det prosjektet her. Og så har vi sett det som veldig viktig å spre kunnskap om klimagassberegninger som et styringsverktøy. Veldig viktig å komme inn tidlig i planleggingen for å få en effekt av det. Vi har også sett på dette med mål og bevissthet hos aktører i innlandet. Det er viktig at man starter tidlig og setter seg mål, og det gjelder også offentlige aktører som gjerne har klimaplaner som de er forpliktet å følge. Så skal vi se på eller øke kompetansen om materialvalg. Det skjer ting hele tiden på det området i utvikling av mer klimavennlige materialer. Og så skal vi snakke om rehabilitering. Det er et kjempestort fagområde som det er ikke så lett å definere hva det er, fordi det handler om alt fra rehabilitering og gjenbruk av strukturer i det bygget man har stående til materialgjenvinning eller ombruk av materialer i form av sånne ombrukssentraler. Så det er et stort område som vi prøver å inspirere da, mer enn. Det er ikke så lett å finne noen fasit her, men inspirere. Og så har vi som mål å øke bevisstheten rundt støtteordninger og finansiering. Det er viktig. Ja, og så startet vi tidlig med å forankre prosjektet hos eiendomsavdelingen i Innlandet fylkeskommune. Vi synes det var viktig når vi jobber med et sånt prosjekt at også fylkeskommunen selv er involvert og er med oss i prosessen. For de sitter jo og drifter en del store bygg, blant annet videregående skoler. Ja, så generelt, og dette kommer Chris til å si mer om, men det vi jobber med er mye sånn bevisstgjøring og deling. Og så har vi en tidsplan for prosjektet. Fase 1, altså denne innsiktsfasen som vi kaller den, den er gjennomført. Det var store deler av 2023. Da brukte vi tid på dette med å kartlegge byggemarkedet i innlandet og snakke med aktørene. Og så har vi da satt opp en tiltaksplan for 2024 og 2025. Og det vi har lagt vekt på, altså Chris sier litt mer om den innsikten vi fikk, men det er to ting som aktørene nevner som et hinder for å bygge mer klimavennlig. Det ene er jo regelverket som er uklart og stadig under utvikling og endring. Og så er det kunnskap både i egen organisasjon, men også hos leverandører, fordi at ting skjer fort her. Så vi har fokusert på denne kunnskapsbiten og tenkt at det vi må gjøre nå er å starte å bygge et nettverk for å lære mer om å bygge klimavennlig. Mange aktører har kommet langt, og noen har nesten ikke startet. Så vi har arrangert nå en del frokostseminarer og møter for å bygge nettverk. Og så kjører vi parallelt webinarer med liksom, fagkunnskap, helt konkret, da. Klimagassberegninger, sertifiseringsordninger, vekting av klima i offentlig anbud og så videre. Det skal du jo få lov å si mer om, Chris. Men der er vi nå, og så gleder vi oss egentlig til fortsettelsen, og veien blir litt til mens vi går, fordi det skjer så mye på dette området. Men vi skal holde på ut 2024 og 2025, og så skal vi overlevere prosjektet i januar 2026 til fylkeskommunen. Bra. Takk skal du ha, Mari. Ja, så barriere i verdikjeden og egen organisasjon, som Mari var inne på. Vi kjørte en sånn ganske omfattende prosess med masse intervjuer med disse ulike aktører innenfor rådgiverbransje, tidligere produsenter og utviklere. Og vi har kommet frem til 6 hovedting som kommet opp. Det blir ikke sikkert super noe nytt for dere, men likevel så er det noe som nyansering siden vi gjør det såpass lokalt. Økte kostnader, det sier seg selv. Det er mange som frykter for at det skal koste mer å bygge klimavennlig. Mari har vært inne på det også, at manglende reguleringer og krav
er en issue. Det kommer mer, selvfølgelig. Og så mangler vi kunnskap. Og være sånn litt sånn spesifikk på det, så kom fram fra en av de kommunene at siden de er begrenset med ressurser, både i forhold til ikke bare penger, men også antall folk til å behandle plansaker, for eksempel, så er det å få disse folk som jobber i disse kommunene, som forhandler med plansaker og så videre. De trenger den kunnskapen, virkelig, for å vurdere ulike byggeprosjekter på en fornuftig og bærekraftig måte, kan man si. Og mangler kunnskap, det fører til mangler erfaring i organisasjonen. Det så vi var ganske spredt. Det nesten gikk med hvor mye vilje hver egen person har inn i dette temaet. Mangler klimadokumentasjon for løsning og materialer. Vi har den EPD-løsning som brukes, og det utvikles nye produkter hele tiden. Jeg vet at Rockwool har vært inn på å gi noen føringer på det, men overordnet, vi trenger mer dokumentasjon om disse materialene vi bruker, og det er knyttet til hva disse løsningene er. Det kom fram at det er noen usikkerhet rundt disse løsningene som er tilgjengelig. Hvorfor det? Jo, det er et nytt marked. Det er flere som kan komme inn i det marked og kanskje finne noen snarvei. Så hvordan kan vi stole på at disse nye løsninger faktisk skal være? Det var også noen bekymringer for. Alt det her kokes nå i de nåværende aktiviteter som har vært inn på. Vi har fem første tolv. Vi har hatt fem samlinger, så vi startet den operasjonaliseringsdelen i år med pang. Vi hadde fire frokostmøter og en fysisk møte i Brunndal. Som var veldig godt oppmøtet. Jeg husker ikke endelig tall, Mari, det hadde du sikkert i hodet, men det var flere som dukket opp der. Gode diskusjoner. Vi har hatt fem online webinarer som går inn på temaet klima i offentlig anskaffelse, rehabilitering, klimagassberegninger, sertifiseringsordning og bærekraftsrapportering. Og så plukker vi ned det til fem innsikt som jobbes med i prosjektet, og de er, ja, hvordan bygge klimavennlig. Klimavennlig bygge i Innlandet, regnetidlig krav, privat og offentlig utbyggere, og rehabilitering og ombruk. Så jeg skal si litt om disse fem temaene nå. Den første, Mari har egentlig sagt det meste, men jeg skal bare understreke at det er ikke noe fasitsvar. Det er veldig tydelig, og ikke minst med nye krav og at det endrer hele tiden, så kan en klimavennlig bygg bli annerledes til det som er i 2, 3, 4, 5 år. Så det som er viktig her å presisere, at å ha de riktige rådgiverne på plass, de riktige team rundt dette her, for å bestemme hva den klimavennlig bygg skal være, er veldig, veldig viktig. Ikke noe fasitsvar, og ikke noe forløp igjen. Klimavennlig bygg i Innlandet. Vi var så heldige å få en god del engasjement gjennom disse frokostseminarer, så vi fikk blikk i flere prosjekter. Jeg har tenkt å vise to eksempelprosjekter som vi var borte i, som jeg synes er relevant for prosjektet og det som skjer i Innlandet. Disse to prosjektene er veldig forskjellige. De er Biri barnehage og barneskole i Gjøvik kommune. Og så har vi The Plus, som er Vestres møbelfabrikk i Magnor i Kongsvinger. Litt med Biri barnehage og barneskole, Birgitta Bakke, de bare gi noen eksempler av det de jobber med. De hadde masse tre i alle bærekonstruksjoner.
dekke auditorium del av takt. De hadde treverk i alle innvendig og utvendig vegge, stor grad av trekutt materiale, lav karbonbetong, gulvbelegg med lav klimagassutslipp, og de hadde en avfallssorteringsgrad av 99%, med materialgjenvinning av 79%. Og det skal jeg også si litt om, de hadde engasjert norsk gjenvinning fra en veldig tidlig fase, slik at ja, de påstår at de, på grunn av at de fikk den inn så tidlig, at de kunne oppnå disse høye tallene. Så det er litt om Biri barnehageskole og barneskole og barnehage. Den andre, The Plus, det er en møbelfabrikk. Det er et helt annet bygg, men de også hadde ambisjoner, og store ambisjoner, og de hadde Dream No Outstanding. De skulle sikte mot, de hadde fossilfri byggeplass, de hadde innovativ løsning i trevegg som de samarbeidet med rådgiver og produsent over. Så det var et nytt konsept der. Lav karbonbetong, og det var litt sånn obs på det, fordi de måtte støpe i kuldegrad, og det var en sånn avveining av, ok, hvor mye varmen trenger vi til å varme opp byggeplass for at vi kan bruke lav karbonbetong. Så det var litt sånn nyansert, om det ikke bare sånn lav karbonbetong fungerer hele tiden. Det må tas inn andre faktorene. Ja, så brukte de lokal kompetanse. De brukte betongøst og ikke minst fjellskompetanse der. De, til slutt så kom de ned til 55% klimagassutslipp reduksjon. Så det er to prosjekter som oppnår noe likt i Innlandet fylket. Det som er litt interessant her er at med Ørenfjells prosjekt, The Plus, så var kunden, det vil si Vestre, veldig høye ambisjoner. Så de ønsket rett og slett verdens mest miljøvennlig møbelfabrikk. Og de ønsket en arkitektonisk mesterverk, blant annet. Så det var veldig mye vilje fra kunden, som kan være en stor forskjell. I mange prosjekter. Men det er en sånn fin sånn segue til neste tema, fordi dette kom opp veldig sterkt i vår intervju. Det er sånn, vi trenger tydelige krav, og vi trenger mer tydelige krav. Vi kan ikke stå og vente på at vi skal ha disse kundene som er frem på. Det hjelper det, det er kjempefint, men hva ellers trenger vi? Og det som var interessant fra det andre prosjektet som vi nevnte i Gjøvik, var at representanten fra Gjøvik kommune sa rett og slett, vi har disse sånn klimaforpliktelser. Det er sånn nasjonalt, det er faktisk internasjonalt, men det er nasjonalt, og vi har klimaforpliktelser. Vi har bygget vår egen miljø- eller klimaplan, kommunens klimaplan, rundt dette her. Så et punkt i vår klimaplan var at vi skal bidra til å redusere klimagassutslipp i bygg- og anleggssektoren. Da står det i vårt plan, han sa. Så da må vi ta tak i det. Men hvordan gjør vi det? Vi har ikke alle verdens penger, så vi trenger kreative løsninger og god råd. Og ikke minst, ikke bare føringer som de fikk fra som de ga, men de kunne gi krav til bakker. Så det var veldig tydelig at vi trenger mer tydelige krav. Så hvor står vi per i dag om dette? Det er ganske det er mye som skjer. Siden 2022 i TEK17, så er det er et krav å lage klimagassberegninger i boligblokker og yrkesbygninger. Men når det gjelder referanseverdier, så har våre brødre og søstre i Danmark og Sverige gått litt foran oss, og de har satt referanseverdier for bygg. Norge holder på. Det var et informasjon- og intensivmøte
i februar om dette, så direktør for byggkvalitet jobber med saken der. Men det er superviktig, som mange nevner, trenger tidlige krav. Kort om forskjell mellom private og offentlige utbyggere. Det sier seg selv at det er forskjell, men for å presisere litt grann til. Private utbyggere, de ofte har mer insentiver til å bygge mer klimavennlig, fordi de tenker på fremtidige leietagere. Og i et attraktivt boområde eller et attraktivt utviklingsnæringsområde, så kan det være lønnsomt å ha en sånn høy klassifisering av BREEAM, for eksempel. Men for en offentlig utbygger, så er ikke det saken det samme. De bygger mer sjelden, og de leier ikke ut, men de må likevel oppnå disse krav og bygge mer klimavennlig. Så det er en annen tilnærming som man må være obs på når man er inn i ulike prosjekter. Den siste innsikt går på rehabilitering og ombruk. Det er, som Marie var inne på, en stor potensial for ombruk av materialer i en bygg og eiendom og anlegg. Og det som føles etter kanskje de første samtale, eller det som har kommet opp i hvert fall, at vi kunne ha blitt mye flinkere på å ha en måte å vurdere, skal vi rehabilitere eller skal vi bygge nytt? Vi har mange ulike verktøy til å regne ut ulike elementer, men en helhetlig, ok, skal vi bygge nytt? Skal vi rehabilitere? Det føles som det var mye å gå på her. Med det sagt, så vi vet at Tekne for eksempel har et krav på prosjektering for ombruk og demontering, og ikke minst så vet vi også nå at Enova gir støtte til prosjektet som støtte til prosjektet som skal prosjektere med brukte komponenter i nye bygg. Så det som er en annen interessant aspekt til dette er at det er mye mer ombruksmaterial, eller mye mer enn stor antall material som ønskes å bli brukt enn å faktisk tatt imot å bli brukt. Så det er den usikkerheten rundt, ok, hvordan skjer det med kvalitetssikring av disse materialene. Så dette er et stort område. Så det er de fem innsikt kort. Hva skjer nå i prosjektet, eller kommende aktiviteter skal kjøpe gjennom. Så vi skal ha sirkulær bygg 29. april. Vi skal ha en webinar om grønn material guide 3. juni, og så en seminar, en sånn fysisk seminar i Tynset, hvordan bygge mer klimavennlig. Og så skal vi ha ubestemt data, men vi skal inn på hytte- og fritidsbebyggelse med fokus på byggemåte og materialbruk, kun det for å til hytte. Og så i pipeline så skal vi komme inn på kontraktsformer som fremmer klimavennlig bygg. Klimavennlig bygg som en del av en virksomhets bærekraftstrategi. Følger vi opp på arealplaner, kobling til eiendomsenheten i kommunen, kan man stille krav til klimavennlig bygg? Og den siste var, koster det virkelig mer å bygge mer klimavennlig? Så vi føler at vi dekker en god del av dette her i Innlandet. Kan jeg skyte ja. Et arrangement, Chris? Vi har også lagt opp til et, vi har ikke hatt noen særlige befaringer enda, men det får vi mer etter hvert. 29. mai så skal vi til Oslo og besøke Sirkulær ressurssentral. Og Hasle 3, nå er det en del som har sett det bygget og lært om det fra før, men det er også mange som ikke har vært der, så der blir det en sånn fysisk møte i slutten av mai. Bra. Alle arrangementene er åpne for alle og gratis å delta på, bare så det er nevnt. Og så kommer jeg til å avsløre hvor man kan finne disse arrangementene om veldig kort tid. Så muligheter fremover. Materialforum, det har vært et utstrakt ønske fra produsentene egentlig, og at de er villige til å, ok, la oss fremstille våre materialer, la oss ha mer dialog om
EPD og også ikke minst gjenbruk og ombruk av materialer. Så det er noe vi følger opp på. Ombrukssentralen, det er flere steder, blant annet i Valdres og Sør-Uldal kommune, hvor jeg snakket om å ha en ombrukssentral, så den befaring kommer veldig på tide, Mari. Vi skal inn på nye forretningsmodeller og samarbeidskonstellasjoner. Her snakker vi om, ikke sant, et tema som er mye større enn én rådgiver eller én entreprenør eller én byggherre kan løse. Vi må sammen dette. Vi synes det er veldig spennende i dette prosjektet. Vi er litt på tvers og litt på tvers her, hvis vi tar noe konsult Norwegian mot pluss der. Så jeg ser frem til å titte inn på det. Særlig interessant for meg som jobber i innovasjonsavdeling her i Norconsult. Og møtearena. Det var så mange som sa vi trenger flere arena å møtes. Og det er en del aktiviteter og arrangementer i Innlandet. Veldig mange egentlig man kan hekte seg på. Men det som var uttrykt ønske var at vi trenger et forum hvor vi kan snakke, og ikke minst hvis ikke noen av disse krav og regelverk kommer så fort, hvordan kan vi holde koll på det? Så det er mye for oss å overlevere når slutten av prosjektet kommer. Her kan man finne ut litt mer om oss. Klimavennligbygg.no, det går du til Innland fylkeskommune webside og ser på hva som skjer om prosjektet. Vi jobber med en endelig nettløsning der. Foreløpig i disse arrangementene som har skjedd allerede, kan man gå tilbake til på Norwegian Wood Clusters webside på arrangement. Da kan man finne flere ting der. Da var det noe mer du tenkte på, Maria? Ikke snakket om det. Det er bare 3 minutter til spørsmål. Beklager. Ja, nei, kort bare altså arrangementene. Vi prøver å legge ut mest mulig, så mye som mulig av både opptak og presentasjoner. Sånn at det går an å finne igjen hvis det er noen temaer man er interessert i. Og så hadde jeg bare lyst til å si, nå jobber jo vi med å bygge vårt nettverk i Innlandet, men det finnes jo også allerede ganske mange nettverk som deler mye spennende om klimavennlig bygging. Og vi har koblet oss på, vi deler også aktiviteter som skjer innenfor FutureBuilt, Grønn Byggallianse, Norske Arkitekters Landsforening, EBA. Altså det er veldig mange kunnskapsarena for ombruk i byggebransjen, ikke minst. Statsbygg har hatt mye webinarer, så vi prøver å dele mye av det som foregår, da. Sånn at man også kan melde seg på arrangementer i regi av andre. Ja. Så er det noen spørsmål, kommentarer, tips om hva vi kan gjøre enda mer i Innlandet med nettverket? Det blir litt stille, Janne. Ja, det blir litt stille. Det er jo helt på tampen i lunsjen her nå, så det er vel naturligvis folk også må løpe videre. Skriv gjerne inn i chatten, eller bare ta ordet siden vi nå er helt på tampen. Da har du i hvert fall fått god informasjon om hvor man finner informasjon om dette prosjektet videre. Og jeg må jo bare si til Maria og Chris, tusen takk for utrolig fin presentasjon, og jeg får veldig, veldig lyst til å høre hvordan det går videre i 2025 og 2026, når dere kommer videre i prosjektet og kommer tilbake med resultater. Så det håper jeg virkelig at vi får anledning til, kanskje ved neste års bærekraftsuke allerede. Det er veldig fint. Ja, så jeg tror jeg takker dere veldig for presentasjonen, og tusen takk for oppmøtet, og benytt gjerne anledningen, som jeg sa innledningsvis, til å sjekke ut de andre webinarene Norconsult har. Det er jo webinar klokken 9, klokken 11:30 og klokken 2 hver eneste dag i resten av uka. Ja, takk for nå.